seks juniorsvømmere med i denne finalen. De er født 92 og yngre, stiller opp i juniorklassen. Hurtigst i forsøk i dag var norsk juniormester siste år. Lise Sand Syvarsen kom i mål på 9.04.88. Oda Gjerde fra Bryne har nest beste tid i juniorklassen med 9.15.38. Her kan det bli litt kamp mellom Elin Slåtmo og Cecilie W. Johannessen. Det er mitt tip. Må vi se hva Veronica Oheim Bjørnrykke for Ålesund, for om hun kan være med i kampen om topplasseringene her. Muligheten er der. Her gjelder det å finne rytmen. Vi vet jo at Cecilie, som har norsk seniorrekord på 200 meter fri, Cecilie som også skal delta i VM nede i Shanghai siste uken i juli, sammen med Sara Nordenstam og Alexandra Dale Oen. Og Ingvild Snildal. Slåtmo har norsk seniorrekord på kortbane på 1500 meter fri. Det er Irene Dalby som har den norske rekorden her på 800 fri. Det er jo internasjonal klasse. Hun tok bronsemedaljen i EM i Bonn i 1989 med tiden 8.28.59. Skal nok ikke forvente at noen av disse jentene kommer ned på det nivået. Det er Slåtmo fra Hamar som sklir ut første 200 på 209.69. Cecilie W. Johannessen 2.10 og Bjørnrykke Ålesund 2.11. Dermed er det Bjørnrykke som ligger best an til å ta gullmedaljen i juniorklassen. Hun er jo født i 94. 2.12 åpnet Lise Sand Syvarsen på i forsøket. 2.12.23. Cecilie vant den øvelsen siste år i Trondheim på 8.57.08. Caroline Pedersen, som vi har her i bane 6, tok fjerdeplassen opp i Trondheim med 9.11.74. Og vi ser at det er Caroline nå som begynner å nærme seg Veronica Oheim Bjørnrykke. Og det er kanskje de to som skal slåss opp med topplasseringen i juniorklassen, Veronica og Caroline. Vi ser dette veldig fornuftig ut med tanke på måldommerne sin oppgave. Det er i hvert fall lettere her enn hva det er på 50 meter. Jeg ser det er litt rytmeskift i svømmingen til Cecilie. Blir litt stopp i pustingen, særlig når hun puster til venstre. Benspakene faller litt ut, og det er Slåtmo fra Hamar som passerer best halvveis på 4.25.17. Elin hadde 33.9 der, men Cecilie måtte opp i 34.9. Et sekund hurtigere på Elin, altså. Det er Hamar-jenten som virker sterkest her. Som fører når vi kommer ned til 500, men vi ser at Cecilie, hun vil være med på dette. Hun har på ingen måte gitt opp kampen om topplasseringen her. Slåtmo holder rytmen.
kommer dette passering 500 meter. Nesten side om side. Elena først. Johannes nummer 2. Og i kampen så er det noe Bjørlund og Pedersen. Der er det ca. 7-8 tideler som skiller i kampen om gullet når det gjelder judoklassen. 5.33, da er de 5-6 sekunder hurtigere enn Lise Sand Syvardsen. Der kom i mål på 9.04.88. Vi kan si at Lise Sand Syvardsen ligger godt an til å få en bronsemedalje på denne 800 meter fri med hennes prestasjon i forsøk i dag. Nå er det faktisk Cecilie Våge Johannessen som har størst fart når vi kommer ned til 600 meters passering. Elin var jo ikke med på NM oppe i Trondheim sist sommer. Passerer på 6.40. Dermed går Cecilie ned i 33.3. Elin hadde 34.3. Her svinger det frem og tilbake. I sted var det Elin som hadde sekunder hurtigere splitt enn Cecilie. Nå er det Cecilie som er sekunder hurtigere enn Elin. Og dermed er det en halv kroppslengde føring til Johannes fra Bergen svømmeklubb. Skal hun vinne 50 meter fri og 800 meter fri på samme dag? Det er en sjelden kombinasjon av hurtige og langsomme muskelfibre. Det er en cocktail som sjelden er god å kombinere, i hvert fall hvis man skal ned på internasjonalt nivå. Men i norsk målestokk så virker det som at man både kan vinne 50 fri sprintdistanse, og så kan man være med altså på langdistansen 800 meter fri. Det beviser her Cecilie W. Johannessen kommer ned og passerer for siste gang 700 meter. Hun har fått en klar føring, og vi vet hun har størst hurtighet i kroppen av i kampen om gullet, sammenlignet med Elin. Hun har 34-0, og Elin har 34-1. Det er Cecilie i front. Elin slått på Hamar på andre. Og så er det vel Veronica Oren Bjørlund Ålesund som ligger an til gullet i juniorklassen. En veldig viktig korrigering her, at Elin Slåtmo selvsagt ligger an til gull i juniorklassen. Det fikk jeg på min øresnegl her av producer. Det er jo fullstendig korrekt, jeg beklager det. Elin Slåtmo, hun tar sølv i seniorklassen, men tar gullet selvsagt i juniorklassen. Elin er jo født i 92. Men det er Cecilie W. Johannessen, Bergen svømmeklubb, som tar og forsvarer NM-gullet på øvelsen fra Trondheim. Og gjør det på 1.08.54.08. Elin Slåtmo tar sølv i seniorklasse, gullet i juniorklassen med 8.55.83. Og dermed blir det sølv på Veronica Bjørlykke fra Ålesund, 9.06.95. Og det blir Caroline Pedersen som tar fjerdeplassen blir det. Veronica Oren Bjørlykke på 9.06, da kom hun etter. Det vil si at Lise Sand Syvardsen tar sølvmedalje på denne øvelsen med 9.04.88.